eneste tidsvitne fra Eidsvoll 1814. Hvem har sin egen hotellkjede? Da så jeg Lahlum der blant annet. Hotel Lahlum. Hadde det vært noe? Ja, eller Hotel Chartersveien hadde det vært noe. Ja, det hadde også vært noe. Eller, som jeg alltid liker å trekke fram, Alex Rosén, som jeg står også her. Veldig glad for å se deg. Velkommen til hotellet. Rosén Hotel. Opera Hotel. For et slitsomt hotell det vil være. Alt er bare happy go lucky. Vi har ikke noe sånn ikke forstyrretegn på den døra der. Gjerne forstyrre. Bare komme inn og forstyrre. Lag i apestemme hele tiden. Ja. Nei, jeg virker ikke mer så sliten av det. Du kan få fjerneslag av det. Fjerneslag, det kan være farlig. Hvem har blitt angrepet av flott? Lars Monsen har fått flott bit. Og kanskje Olav Thon har jo en sånn liten rød lue på toppen der. Kanskje han under der har en sånn kjempeflott. Så han sitter hjemme og koser med sånn. Ofte på film da, hotellfolk på film, ja. Har jo en katte, ja. Som du driver og pjusker med, ikke sant? Og så har Olav Thon en flott som du klapper på. Ja, han er flott, han. Flott klapper. Han ligger der foran der og de små beina, ja. Og så ligger han og klapper sånn. Hvis kona di skulle bli gravid med en annen ved et uheld, hvem ville du helst det skulle vært? For da hadde jeg tenkt sånn, å, det har vært utro, du vet det, barn, jeg drar herfra. Jeg får vente barn med Olav Thon. Vent litt, hadde jeg sagt da. La meg tenke meg litt om å gjøre litt overslag på denne formuen hans. Jeg tilgir denne lille utroskapen. Jeg tror kanskje det... Ja, bra forslag. Han er... Jeg tror han er ganske god i senga. Olav Thon. Ja, faktisk. Ja, men det skulle ikke tro. Men i hvert fall... Sei jævel! Ifølge far min. Så... Men... Det er jo mange spørsmål. Altså, da er spørsmålet... Er, altså, Olav Thon, unnskyld. Da er spørsmålet, hvem vil kvinner over 100 år helst like med, da? Er det spørsmålet? Men det er Olav Thon. Det forklarer litt, for jeg står jo der også. Og jeg kan ikke gå på gamlehjem, jeg. Altså, nytter ikke det. Men Olav Thon kan være svaret på så utrolig mange spørsmål. For eksempel da, bare, hvem tror du hekler sine egne hodeplagg? Hvem vil du ikke ligge i skje med? Olav Thon kommer opp på veldig mange svar. Ja. Hvem var programleder for hver gang vi møtes når Mozart var med?